Jeg står nå ved kanon 1 i mellombatteriet på Dørøya. Dette er en av to kanoner i dette batteriet. Og dette er det eneste av batteriene fra 1900-tallet på Dørøya der det fortsatt står kanoner. I dag skal jeg fortelle dere litt om hva dere møter i terrenget på denne delen av Dørøya, og gi dere litt historikk bak de militære byggverkene som vi treffer på her. Først litt generelt om Dørøya. Det er mange lag med militærhistorie på Dørøya. De første kanonene ble satt opp her på 1600-tallet, rett etter at Kristiansand by var grunnlagt. Og det har vært militær aktivitet på øya helt fram til årtusenskiftet, altså i flere hundre år. Og så har jeg lyst til å slå hull på en myte, nemlig at de fleste bunkerne og forsvarsverkene på Dørøya er bygget av okkupasjonsmakten under 2. verdenskrig. Det stemmer nemlig ikke. Størstedelen av kanonstillingene og bunkerne på øya, de er norskbygde. Og de er mye eldre enn 2. verdenskrig. De stammer fra tida før unionsoppløsningen med Sverige i 1905. Den gangen frykta vi svensk aggresjon. Mye stammer også fra 1. verdenskrig, det vil si 1914-1918. For å si det litt grovt, i årene 1903-04 så fikk en kanonene på plass på Dørøya. Det var det som hasta mest. Et drøyt 10 år senere, under nøytralitetsvakta under 1. verdenskrig, så bygget han ut bunkere og en større del av bygningsmassen. Så størstedelen av de anleggene som dere møter i terrenget i dag, stammer altså fra tidlig 1900-tallet. Men tilbake til mellombatteriet. Grunnen til at jeg i dag har valgt meg ut mellombatteriet, er at dette anlegget er typisk for de batteriene som ble bygget på Dørøya tidlig på 1900-tallet. Og det er også typisk for den utviklingen disse batteriene gjennomgikk i løpet av det forrige århundret, altså 1900-tallet. Så la oss ta nærmere kikk på mellombatteriet. Og hva er vel da mer naturlig enn å begynne med kanonene? Det har vært 3 generasjoner med kanoner her i mellombatteriet. Og den siste, den ser dere bak meg her. De første kanonene i disse stillingene, de var engelske kanoner i kaliber 15 cm. De var kjøpt inn fra Armstrong-fabrikken og ble montert her på Dørøya i 1903. Mellombatteriet, Østre batteri og Vestre batteri på Dørøya fikk 2 kanoner hver av denne typen. Det var dette skytset som de norske forsvarerne møtte den tyske invasjonsstyrken med 9. april 1940. I tillegg til de nevnte batteriene så var det også andre kanoner oppe på toppen av Dørøya. Jeg tenker på Haubitz-batteriet og Hovedbatteriet. Under 2. verdenskrig så hersket det tyske kystartilleriet her på Dørøya. De brukte øya som rekruttskole og hovedkvarter. Ironisk nok så var det okkupasjonsmakten som realiserte norske planer fra mellomkrigstida om å flytte kanonene på Dørøya til nye kystfort lenger ute i fjorden. Fordelen med det var at den kunne møte fienden i større avstand fra Kristiansand. I 1941 så flytta tyskerne kanonene fra mellombatteriet, Østre batteri og Vestre batteri til 2 nye tyske kystfort på Østre Randøy og i Beltevika på Flekkerøya. Kanonstillingene i mellombatteriet de var derfor tomme da freden kom i 1945. Etter krigen så etablerte det norske kystartilleriet seg på nytt på Dørøya. Nye kanoner måtte da skaffes. En hentet kanoner fra det tidligere tyske kystfortet på Landehobd i Mandal. Dette var franske kanoner av modell 1913, altså produsert under 1. verdenskrig. Og disse hadde tyskerne erobret i Frankrike i 1940 og tatt med seg til Norge for bruk i sitt kystartilleri her. Denne typen kanon i kaliber 10,5 cm sto nå i mellombatteriet fram til årsskiftet 1958-59. På det tidspunkt så var disse kanonene gamle og slitne og måtte byttes ut. Erstatningen som kom i etterkant, det er den dere ser her i dag. 2 tyske kanoner fra Krupp, produsert under 2. verdenskrig i kaliber 10,5 cm, ble montert i mellombatteriet. Det var den gang en moderne kanon, og det ble satset på denne kanontypen i det norske kystartilleriet etter krigen. Sammen med en 3. kanon av samme slag nede i Østre batteri, så var det disse kanonene som kystfortet på Dørøya var oppsatt med fram til nedleggelsen på 1990-tallet. Og på det tidspunktet så var jo dette materiellet foreldet, og vi var for lengst gått inn i rakettene og missilenes tidsalder. Vi må si noe om kommandoplassene. Det er nemlig 2 av de i mellombatteriet. Og de er fra 2 ulike tidsepoker. I kommandoplassen, der sto batterisjefen med sine hjelpere. Her var det en avstandsmåler for å beregne avstanden til fiendtlige skip ute i havet. Og det var telefoner for å kommunisere med kanonene i batteriet og overbringe de nødvendige skytedata til kanonene.
Og så var det forbindelse til hovedkommandoplassen for hele Odderøya, som lå på toppen av øya. Dette er den første kommandoplassen som ble bygget i mellombatteriet i 1903. Den var helt åpen for vær og vind, sånn som den framstår i dag. Det var upraktisk. Apparatene måtte da flyttes under tag når de ikke var i bruk, altså inn i en bygning. Etter hvert som skydemetodene forandret seg, og de økende grad kom papirer, tabeller og kart inn i bildet, så ble det virkelig tungvint. Det var klart at noe måtte gjøres, og det skjedde 12-13 år senere, under Første verdenskrig. Så la oss forflytte oss litt igjen og se på neste generasjon kommandoplass i mellombatteriet. I årene 1915 og 1916, altså under Første verdenskrig, så ble det bygget 6 batterikommandobunkere av denne typen på Odderøya. Dermed var ildledningsinstrumentene beskyttet mot vær og vind, og ikke minst mot fiendtlig beskydning. Og husk, under Første verdenskrig kom i tillegg luftvåpenet inn som en faktor i krigføringen, med både fly og luftskip. Det gjorde naturligvis sånne bunkere som dette enda mer aktuelle enn tidligere. Kommandobunkerne på Odderøya ble bygget av firma Høyer Ellefsen. Det var den gang Norges største entreprenør. Bunkerne hadde mer enn 1 meter tykke betongvegger, i armert betong, og de hadde 2 etasjer. Går dere inn i en av disse bunkerne, så vil dere se en søyle i øverste etasje. Den er til plassering av avstandsmåler. Det er en lang observasjonsåpning foran i bunkeren. Her kunne betjeningen se utover havet med kikkertene sine og lede ilden fra kanonene mot målet. I underetasjen i bunkeren var det sambandsrom med telefoner. Herfra ble det formidlet skytedata til kanonene i batteriet, og det ble holdt kontakt med hovedkommandoplassen helt øverst på Odderøya. Som dere vet, så angrep Tyskland Norge 9. april 1940. Norge hadde håpet å holde seg nøytrale som under Første verdenskrig. Men denne gangen så var stormaktsinteressene som var knyttet til norsk territorium så store at vi likevel ble trukket inn i krigen. Med okkupasjonen av Norge så sikret Tyskland sin nordlige flanke, skaffet seg baser i krigen mot Storbritannia og sikret tilførselen av krigsviktig jernmalm fra Kiruna via Narvik. 8. april 1940 så hadde kommet meldinger om at noe kunne være i gjære. Mellombatteriet ble derfor bemannet og satt i beredskap tidlig på natta mellom 8. og 9. april. Etter hvert dukket det opp fremmede krigsskip som kunne observeres fra kommandoplassen. Og så kom ildordren, som ble formidlet fra kommandobunkeren til kanonene. Fra kommandobunkeren i mellombatteriet kunne en følge de fiendtlige krigsskipene ut i havet. Og de kunne observere nedslagene fra egne kanoner. Folkene i kommandoplassen ga fortløpende korreksjoner tilbake til egne kanoner. Kanonene prøvde å skyde seg inn på krigsskipene. Øyenvitner forteller at i første del av kampen så lå nedslagene nær krigsskipene. Det så altså lovende ut, men det ble alligevel ingen fulltreffer. Et problem med de gamle Armstrong-kanonene var at de ikke kunne eleveres, altså heves, høyt nok. Og dette var mindre enn andre moderne kanoner på 40-tallet. De tyske krigsskipene forsto denne situasjonen og la seg etter hvert ut forbi rekkevidda til kanonene på Odderøya. Skipene kunne da fortsatt treffe mål på Odderøya med sine mer moderne og langtrekkende skipskanoner. Og det ble nære på en tysk fulltreffer på kommandobunkeren i mellombatteriet. Heldigvis slo granaten ned i bakken i forkant av bunkeren, og ikke som en direkte treff. Øyenvitner forteller at hele bunkeren ristet, så avstandsmåler og annet utstyr falt ned. Etter hvert så angrep fienden øya med bombefly. Et ammunisjonslager bak toppen ble satt i banen. Granater eksploderte, og det ble livsfarlig å ferdes i terrenget. Her i mellombatteriet hadde de koltmitraljøser som de skjøt på bombeflyene med. Øyenvitner forteller at disse hadde liten virkning på bombeflyene. Og det var naturligvis frustrerende. Odderøya manglet dessverre ordentlige luftvernkanoner, og det betalte de dyrt for 9. april 1940. På denne dagen så ble det avfyrt ca. 135 granater fra kanonene på Odderøya mot den tyske angrepsstyrken. Ca. 30 av disse granatene var fra mellombatteriet. 9. april 1940 så falt 8 mann, og 40 ble såret av forsvarerne på Odderøya. Avslutningsvis så vil jeg vise dere et dekningsrom som ble bygget samtidig med kommandobunkeren her i mellombatteriet, altså i 1916.
Dette er dekningsrom i fjell for soldatene som bemannet mellom batteriet. Her skulle de trekke inn for å overleve beskydning og unngå skader fra granatsplinter eller eksploderende bomber. For så etterpå å kunne rykke ut og gjenoppta kampen. Byggingen av dette dekningsrommet var også en konsekvens at luftvåpenet nå var blitt en realitet. Snur vi oss, så ser vi en stor grunnmur. Og det er restene etter en mannskapsbrakke som tyskerne bygget for sine soldater som bemannet mellombatteriet i 1940. Mellombatteriet fikk kort levetid i tysk tjeneste. Som nevnt flyttet okkupasjonsmakten kanonene i batteriet ut til Randøya og Flekkerøya allerede i 1941.